Alma sto ved kjøkkenvasken og vasket strømpene sine, da den gjennomtrengende lyden av telefonen skar stillheten i smale strimler og jaget henne bort til telefonen, som sto på et lite bord inne i stuen. «Nor?» «Ja, det kan jeg», Alma så spørrende ut. «Er det noe spesielt?» «Ja, ja, jeg kommer.» Hun tørket hendene på det blårutete kjøkkenhåndkleet hun hadde slengt over skulderen, tok på seg kåpen og gikk mot ytterdøren. Da hun hadde kommet utenfor grinden, stanset hun og så seg til begge sider. Hun konstaterte raskt at Aksel, sønnen til Margit, hadde parkert i veikanten, og forbauselsen vokste. Venstrefoten slo ekstra hardt i bakken da hun gikk mot huset til Margit. Vårvinden hadde avtatt, og verandaflagget hang som et slapt seil. Margit åpnet døren før hun rakk så mye som å banke på. «Kom inn!» Alma så med en gang at Margit hadde et nervøst drag i ansiktet, og de små rykningene i munnvikene hun alltid fikk når hun var bekymret. Da Alma kom inn på kjøkkenet, kom Aksel bort til henne. «God dag, Alma, sett deg ned.» Aldri før hadde Alma tenkt på hvor mange tanker som kunne snurre rundt i hjernevinningene på et par sekunder. Hun skjønte at det ikke var noe vanlig kaffeslabberas hun var invitert på. «Har kommunen vært hos deg, Alma?» sa Aksel med opprørt stemme. «Kommunen?» Alma ble usikker. «Ja, de var og leste av vannmåleren i høst, men de har ikke vært her siden.» Kommunen har tenkt å utvide veien i bredden og lage en innkjøringsvei til den planlagte hyttegrenda ved Sommarland. «Ja, veien er i en bedrøvelig...» Mer rakk hun ikke å si. «Husene skal vekk, Alma», sa Margit, og stemmen hennes var svak. «Hvilke hus?» «Våre», fortsatte Margit, og stemmen var så svak at Alma måtte spisse ører for å høre hva hun sa. «Jeg hørte i kommunen at området her nede», Aksel pekte rett ut i luften, «skal selges til et tysk firma som skal bygge en hyttegrend i tilknytning til Sommarland. De skal anlegge en ny vei til området, og den skal gå utenfor her.» «Ja, det blir jo ikke så hyggelig med trafikkstøy utenfor hushjørnet», sa Alma. «Husene våre skal vekk, Alma!» Margit satte seg på kjøkkenstolen, og det var som om glansen var borte fra øynene hennes. «Vekk!» Alma satte seg på den faste plassen rett overfor Margit. «Ikke underskriv på noe, jeg bare sier det», sa Aksel med myndig stemme. «Hvis det kommer noen og vil at dere skal skrive under på noe, så henvis dem til meg.» «Jeg flytter da ikke», sa Alma, og stemmen hennes lød bestemt, men samtidig usikker. «Ja, da får de heller legge veien gjennom stuen min, for jeg flytter ikke.» Da hun så på Aksel, begynte det å gå opp for henne at dette var alvorlig, og hun fortsatte med bekymret stemme. «De kan vel ikke gjøre dette?» Hun søkte blikket til Aksel, og først da hun fikk se hvor oppgitt han var, forsto hun alvoret. «Jo da, de kan ekspropriere eiendommene, men de forsøker sikkert den vanlige metoden først, med frivillig salg, så ikke skriv under på noe.» Neste dag satt Margit hos Alma og drakk kaffe. De var alvorlige og ordknappe. Alma satt og klorte på en gammel malingsflekk som hadde sittet på bordet i mange år. Margit kjente at irritasjonen steg innvendig. Hun knyttet hendene i fanget mens brødskiven vokste i munnen på henne. Øynene hennes var fastlåst på kloringen til Alma, som var så hard og intens at neglene hennes endret farge og ble blålilla av trykket. «Hvor skal vi gjøre oss hvis de river husene våre?»